Ok, denne salaten må dere bare prøve. Den er både rask og næringsrik med norsk krispig salat. Du bare blander alle ingrediensene sammen i en bolle, før du har ingrediensene til dressingen i et lite glass med lokk. Du finner ingrediensene til begge nede i caption. Når disse er blandet, tar du på lokket og ryster godt, og så er det egentlig bare å nyte.